President, Sjøheimevernet har behov for reelle maritime kapasiteter i form av flerbruksfartøy for å kunne operere etter hensikten og være en gripbar ressurs. Imidlertid kommer det stadig signaler om at materiellplanen for Sjøheimevernet ikke gjennomføres. Hva vil statsråden gjøre for å sikre at regjeringens føringer om dette gjennomføres? Statsråd Strøm-Eriksen. President, Heimevernet har et landsdekkende ansvar med hovedoppgaver knyttet til vakthold og sikring av viktige militære og sivile objekter. Det er gjennomført en betydelig kvalitetsforbedring i Heimevernet de seneste årene, og dette danner grunnlaget for den fortsatte utviklingen av strukturen med økt fokus på evne til vakthold og sikring og støtte til samfunnet for øvrig ved behov. Som redegjort for i langtidsplanen for Forsvaret er Sjøheimevernets kommandostruktur avviklet. Den taktiske ledelsen av Sjøheimevernet vil i fremtiden bli ivaretatt av de territorielle distriktsstabene. Dette er allerede tilfelle for land- og luftheimevernet. Langtidsplanen for Forsvaret legger vekt på å øke Sjøheimevernets evne til å løse operative oppgaver ved at Sjøheimevernområdene og innsatsstyrkene benytter mindre båter for objektsikring og lokal oppdragsløsning. De større fartøyene av regneklassen som tidligere ble disponert av Sjøheimevernet er derfor overført til annen hensiktsmessig bruk i marinen og kystvakten. President, som oppfølging av Stortingets behandling av langtidsplanen har generalinspektøren for Heimevernet sist høst på oppdrag fra forsvarssjefen arbeidet med å utvikle et operativt konsept for Sjøheimevernet. Utkastet til konseptet er nå til vurdering i forsvarsstaben. Så snart dette er godkjent av forsvarssjefen, vil de danne grunnlag for videre utvikling av Heimevernets samlede materiellstruktur. Sjøheimevernet opererer for tiden 6 mindre flerbruksfartøy av den såkalte Hårek- og Gyda-klassen. I lys av disse fartøyenes alder og tekniske status, har Forsvaret på oppdrag fra Forsvarsdepartementet utarbeidet prosjektdokumentasjon både for oppgradering av disse flerbruksfartøyene og for anskaffelse av en ny såkalt Shetland-klasse flerbruksfartøy. Spesifikasjoner er også utarbeidet for et antall mindre og enklere båter til de maritime innsatsstyrkene og sjøheimevernsområdene. President, så snart et godkjent operativt konsept for Sjøheimevernet foreligger, vil Forsvarsdepartementet ta stilling til omfanget av materiellinvesteringer til Sjøheimevernet, herunder videreføring av flerbruksfartøyene. Det er likevel viktig å se hele Heimevernets investerings- og driftsportefølje under ett for å sikre bærekraftige løsninger. En helhetlig avklaring i denne sammenheng er ventet i løpet av våren. Tilleggsspørsmål, Eriksen Søreide. Ja, president, disse flerbruksbåtene er jo et prosjekt som ifølge de informasjonene vi har er stanset. Det betyr altså at man ikke går videre med diskusjonen nå til våren, men at man rett og slett har stoppet dette prosjektet. Og det er jo noe helt annet, som forsvarsministeren også sier, enn disse mindre fartøyene, altså småbåtene, som er et nytt prosjekt som da kan løse andre oppgaver enn flerbruksfartøyene. Det som er det litt pussige med saken er jo at både i iverksettingsbrevet til forsvarssektoren, som er datert 28. juni 2012, altså 14 dager etter vedtaket av langtidsplanen i Stortinget, og sjef FOH i sine operative føringer til Heimevernet per 17. januar 2013, synes å legge til grunn at Sjøheimevernet skal være oppsatt med flerbruksbåter nettopp for å kunne løse oppdrag i det spektret som Sjøheimevernet er satt til. Og spørsmålet er derfor hvorfor man ikke går videre med dette prosjektet med flerbruksbåter, som nå er i en både antall og stand som krever at de faktisk blir flere og nye. Tilleggssvar statsråd Strøm-Eriksen. President, det var jo nettopp dette jeg prøvde i hvert fall å redegjøre for. Vi ser både på en oppgradering av de fartøyene som er i dag, og en anskaffelse av en ny såkalt Shetland-klasse flerbruksfartøy. Men vurderingene her ligger i forsvarsstaben, og så snart vi får dette til departementet, så vil vi ta stilling til det konseptet og de investeringsforslagene som forsvarssjefen da kommer med. Tilleggsspørsmål, Eriksen Søreide. Ja, president, ut fra de opplysningene vi har, så har generalinspektøren for Heimevernet gitt beskjed om at
det vil tvinge seg fram endringer nettopp fordi at dette ene prosjektet med flerbruksfartøy stoppet. Altså det ikke på vent eller under vurdering, men det rett og slett stoppet. Og det eneste man går videre med spørsmålet om disse småbåtene, som altså båter opp til 15 meters lengde og som har en helt annen operativ kapasitet enn flerbruksfartøyene. Og hvis det stemmer, så det jo for så vidt ikke noe stort poeng å vente på denne utredningen av den fulle fartøystrukturen, fordi det jo allerede det kanskje viktigste prosjektet stoppet. Og det som da kan bidra til at Sjøheimevernet kan løse oppgaver som de har fått av sjef FO og som det ligger til grunn i verksettingsbrevene, knyttet til suverenitetshevdelse, overvåkning, rapportering og så videre. Nettopp fordi småbåtene har jo ikke den rekkevidden. Det kreves flerbruksfartøyer for å kunne ivareta de oppgavene. Tilleggssvar statsråd Strøm Eriksen. President, jeg kan bare gjenta det jeg har sagt. Det både jobbes med en dokumentasjon, prosjektdokumentasjon, for oppgradering av HRK og Gyda-klassen, flerbruksfartøy, og for anskaffelse av en ny såkalt Shetland-klasse flerbruksfartøy. Og så er jeg helt enig med representanten i at det viktig at Sjøheimevernet har tilstrekkelig fartøy, og de fartøyene som de trenger å ha. Og så mener jeg det at den anbefalingen på den operative strukturen også for Heimevernet og Sjøheimevernet, det må komme som en anbefaling fra forsvarssjefen. Den har ikke vi fått enda, den venter jeg på i departementet. Og når vi får den, så vil vi ta stilling til dette prosjektet. Men jeg er ikke kjent med at det er stanset, det er rett og slett bare ikke kommet frem.